Har du et prosjekt? Vi har verktøy som du trenger. I denne startpakka så får du med en drill. Du får med en sirkelsag. Du får med en stikksag. Du får med to batterier og en lader. Fordelen med å ha ett batteri som passer til alle maskiner, da slipper du liksom å ha flere ladere, flere batterier. Og ikke nok med det, dette batteriet kan du bruke til alle Hikokis maskiner.